Det var velkomst. Ja, veldig godt å ha deg tilbake. Ja, takk. Og du har blitt langhåret. Ikke sant. Jeg har satt hjemme i 4 år og spart. Jeg har satt hjemme og spart. Men du, det er altså som du sa, 4 år. Ja. Siden, hvordan er det å være tilbake? Nei, det føles bra. Jeg har liksom gått rundt og... Jeg har liksom brukt 4 år nå på å skrive og produsere for andre artister. Og det har vært noe som har... Det har gitt meg veldig, veldig mye. Ja. Det er liksom kjernen i det jeg driver med. Det er å lage låter og få det på radio. Så kommer det jo snikende da etter hvert. Liksom. Litt sånn sånn gammel sirkushesten som lukter sagmugg. Ja. har du vært spent av den forkant, eller? Ja, litt. Jeg er jo det. Jeg er veldig spent på liksom, reaksjonen på låtene og sånt. Og om, liksom, i den grad, er det noen som husker meg da? Ja. For da 4 år siden og før det, så var du en av Norges absolutt største popstjerner. Å, takk skal du. Og i Europa også, men så plutselig bare trakk deg tilbake. Hvorfor det? Det er vel, i utgangspunktet så begynte jeg å tenke som så at jeg gjør til enhver tid det som jeg synes er morsomt, det som gir meg glede. Og på det tidspunktet så fant jeg at nå har jeg lyst til å prøve noe nytt. Jeg har lyst til å prøve å skrive låter for andre artister, få skrevet flere låter, få mer musikk der ute. Jeg er enda mer komfortabel og enda mer interessert i å lage musikk, kanskje enn å nødvendigvis være artisten som synger dem. Og når du er artist, så får du gitt ut et album i året, maks. Det er 10 låter, det er ikke så mye på et år. Så jeg tenkte at nå har jeg lyst til å bare trekke meg litt tilbake, lage låter for andre, og så kommer det et Espen Linn-album når nå det føles rett. Ja, for nå i mellomtiden så har du laget låter for Atomic Kitten, engelsk supergruppe. Også masse idolstjerner her i Norge. Ja. Hvordan har det vært å jobbe med dem da? Det er kjempeartig, kjempeartig. Spesielt den første idolgreia vi gjorde var David Pedersen i fjor. Og det er sånn en av de norske albumene som jeg kanskje er mest stolt av, som vi har gjort. Det var, etter idolfinalen i fjor, så var det som David ble nr. 3, og alle syntes han var kul og sånt, men det var ingen som helt hadde noen planer for han, og han sto vel sånn i utgangspunktet uten noen platekontrakt, og visste ikke helt om altså, de skulle gi ut noen plate med han og sånt, og så har vi alltid i studio, da jeg og partneren min, Amund Bjørklund, vi har alltid syntes han var kul. Vi følte med han på auditionen underveis og syntes faen han der han har et eller annet. For du følte med på idolen? Ja, jeg er tung fan. Ja, det må jeg drømme. Så, altså, hadde han da en lørdag formiddag ledig, var på vei opp til Andøya, ikke sant, skulle rekke et fly, og så ringte vi og sa, kan vi bare komme innom studio og prøve et eller annet? Og så kom han innom og hadde 2 timer på seg, så gjorde vi en låt i all hast. Og så, i det han begynte å synge på det, så hørte vi at fytterakkerne her er bra. Og det var da Wild at Heart, som ble singelen hans. Og den satt jo som et skudd. Den gjorde det. 2 måneder etterpå så var det 4 ganger platina, og det var gutten hadde platekontrakt. Jeg satt jo han... Når du nå skal komme ut med en ny egen plate, Hæ? Er det sånn at du har spart de siste godlåtene til deg selv, liksom? Nei, sånn funker det ikke. Hele tiden, det går så fort i studio at der er det bare å få laget den beste låta du kan den dagen, og så gjør du den ut. Kan ikke sitte og... Folk hadde blitt irritert på oss hvis vi hadde satt og spart godlåta til slutt. Men sånn er det ikke. Men hva er det du gleder deg mest til nå med å være tilbake? Det jeg har savnet mest faktisk er bare det å synge. Å synge på låtene. Jeg har liksom følt at jeg har aldri vært borte, for folk har liksom hørt låtene mine på radioen de siste 4 årene. Men jeg skjønner at folk føler det som at jeg har vært borte. Men nå savner jeg litt det å synge. Det å bare få lov å synge og få høre stemmen min på radio. Det er liksom, det er artig det altså. Men du har vært koblet til en del kjente kvinner opp igjennom. Og det ble mye føss når den musikkvideoinnspillingen din med Sissy Kyrkjebø. Du så litt av den i sted. Vi har litt mer av den videoen. Snakk om å tukle med nasjonal helgedom. Jeg glemmer aldri først da jeg så den. Det var liksom
Ja, jeg ble jo helt svett. Ja, det var helt rått, altså. Den gjorde inntrykk. Ja, nei, det var artig det. Ja, du må ha tygd mye tyggegummi før den tagningen her. Altså, Skal jeg love? Nei, det var artig det. Det ble jo et sablet liv i etterkant, Anna. Det var ingen som helt hadde forutsett det her, men når videoen kom på TV og begynte å rulle og gå, liksom, så plutselig så var det noe sånn kvinnefamilieforbund på Voss, et eller annet sånt, som ble noe jævlig opprørt. Og beskyldte meg for å forlede en gift husmor ut i synd, og det her var, det måtte stå. Ja, det var en issue på det, for jeg vet ikke. Men også greia var at Sissel er jo blitt single nå, vet du. Du vet det? Ja, jeg vet. Er du single? Du så hvor mye mas det ble sist gang. Jeg tør ikke å nærme meg henne igjen. Du skal spille for oss senere, Espen. Det gleder jeg til. Espen Lim, damer og herrer.